Nå driver vi med Herres test. Det en hurtighet- og smidighetstest som vi har testet på to ganger I året. Hvordan relevansen til dette I forhold til å være en god fotballspiller? Det går jo veldig mye på spenst og den hurtigheten I forhold til mye bevegelse sideveis. Du har endringstrening I forhold til bevegelsene. Og så samtidig får du testa spensten og smidigheten å komme under kjærlighet, eller under spenna. Kom igjen! Jobbet på! Kom igjen! Hold trykket! Kom igjen! Kom igjen nå! Ja, det bra! Nei! Den rett.